Men hva om det går an å bevise at nær-døden-opplevelser er virkelige? To forskerteam bestemte seg for å undersøke dette nærmere. When I heard of near-death experiences, they were rubbish. I knew they were rubbish. I was totally wrong. Peter Fennig neuropsykiater ved King's College i London. Og sammen med kollega Sam Parnia ville han undersøke mysteriet. If you're going to study near-death experiences, what you have to do is to take a model where the brain is always in the same state. Den tradisjonelle vitenskapen mener at nær-døden-opplevelser skyldes kjemiske og elektriske signaler i hjernen. Men den teorien forutsetter at hjernen fungerer. Forskerne valgte derfor å studere nær-døden-opplevelser i en situasjon hvor hjernen ikke fungerer, nemlig ved hjertestans. What happens in cardiac arrest is that you have no brainstem reflexes. That means then that the basic mechanisms which drive consciousness are not present. Den elektriske aktiviteten i hjernen stanser ca. 5 sekunder etter at hjertet har stoppet. Og i og med at hjernen ikke fungerer, bør enhver form for bevissthet eller hallusinasjon være umulig under hjertestans, mener Fennig. Også i Nederland har forskere studert pasienter som har opplevd nær-døden-opplevelser etter hjertestans. To my big surprise, from the 50 patients I asked, 12 out of those 50 told me about their death experience. Pim van Lommel hjertespesialist. Hans nysgjerrighet ble vekket etter at gjenopplivede pasienter gjentatte ganger fortalte om de samme opplevelsene. How is it possible? Can we explain why people have a near-death experience? Can we explain about the content of the near-death experience? Forskerne undersøkte 400 gjenopplivede pasienter ved 10 ulike sykehus og spurte om de kunne huske noe fra da de var døde. Alle pasientene hadde hatt hjertestans fra 2 til 8 minutter, og dermed hadde også hjernen vært uten elektrisk aktivitet. Dersom det var hjernen som skapte hallusinasjonene, burde ingen av pasientene ha opplevd noe under hjertestansen. Surprisingly, between 10 and 20% of those patients who die, they are really in the phase of dying, experience enhanced consciousness and have memories of the spirit of clinical death, which cannot be explained by our current science. Sam Parnia og Peter Fennig kom frem til et lignende resultat. We managed to show that 10% of people who have a cardiac arrest, in other words, who die and are brought back to life again, have some kind of memories from that period of time. Så det som burde være umulig skjer likevel. Mennesker opplever tilsynelatende et eller annet selv om hjernen i prinsippet død. Van Lommel bestemte seg derfor for å gå videre med undersøkelsene. I now knew that it was possible, then I wanted to know how it is possible. Van Lommel og teamet gikk så i gang med å undersøke om det var forskjell på de som hadde nær-døden opplevelser og de som ikke hadde det. Var hjernen deres utsatt for noe annet? Hadde de mindre vondt? Var det deres religion? Kanskje medisinen de fikk? Eller handlet det om hvor lenge de var døde? Og igjen ble han overrasket. There is no reason, medical reason, psychological reason or pharmacological why patients experience a near-death experience. So it's still a mystery. Undersøkelsen kunne altså ikke bekrefte påstanden fra den tradisjonelle vitenskapen om at det naturlig fysiologiske forklaringer på nær-døden-opplevelser. Van Lommel undersøkte også det neste mysteriet. Hvorfor forandrer folk seg så dramatisk etter å ha vært borte noen få minutter? En opplagt forklaring kunne være at en får et nytt syn på livet når en har vært nær ved å dø, og så vender tilbake til livet igjen. So we did a longitudinal study to see if the transformation patient talk about is it due to the cardiac arrest itself or due to the near-death experience. Ja, mag je even uitleggen wat dit voor ding, want dat heb ik al nooit. Dit zijn de. De fulgte derfor 2 grupper gjenopplivede pasienter gjennom 8 år. En gruppe som hadde hatt nær-døden-opplevelser, og en som ikke kunne huske noe. Det viste seg at de med nær-døden-opplevelsene hadde forandret seg mye mer enn de uten.
Det er dig. Du sidder der i en rød skål stikkespørg. Jamen, mine værdier skiftede fuldstændig efter den her oplevelse. Fuldstændig. They don't fear death anymore. They have a new life inside. It's all about love and compassion. Troen på et liv efter døden eller en anden tilværelsesform er jo blevet meget vigtig. Det er blevet en meget vigtig del af, at jeg ikke har dødsangst. Jeg er ikke bange for at dø. Jeg er ikke bange for døden, fordi det er en anden værensform. Jeg har ikke nogen angst for døden på den måde. Jeg ved, det er et godt sted, jeg kommer hen bagefter. Men er det virkelig sånn at all redsel for døden forsvinner? Jeg opplever folk, der har haft nærdødsopplevelser, ingen angst har for døden. Conny Larsen er sykepleier på et hospice. Hun har sittet hos døende pasienter som tidligere har hatt nær-døden opplevelser, og de er annerledes enn andre døende pasienter. De lever lige til siste, og er meget givende for dem, der er omkring dem. Og døden, ja, det glæder de sig lidt til, sådan, altså, det kom, når det kom. Så det er altså selve nær-døden opplevelsen som gjør at mennesker forandrer seg radikalt. Tim von Lommels studie ble publisert i The Lancet, som er et av verdens mest anerkjente legetidsskrifter. Han tror ikke lenger på hallucinasjonsteorien. Hallucinations are not possible, because you need a functioning brain to have hallucination. I tillegg hadde ikke disse menneskene forandret seg så mye hvis det bare var hallucinasjon, mener han. There is no transformation after a hallucination. So, by definition, a near-death experience cannot be a hallucination. Jeff Long tror heller ikke lenger nær-døden-opplevelsene er hallucinasjoner. Han viser til en av personene i forskningsmaterialet som har overbevist ham om at hjernen, uansett hvor ekstreme forhold den er utsatt for, ikke selv kan skape nær-døden-opplevelsen. I've been completely blind since birth, and I've never been able to see shadows or light or anything. And in my dreams, of course, there is nothing visual either. I just have taste, touch, sound and smell, but no visual impressions. Vi besøker Vicky Brasson, som bor i utkanten av Seattle. På vei hjem fra jobben en dag havner hun i en alvorlig bilulykke der hun blir slynget ut gjennom frontruten. På sykehuset får hun hjertestans i over 4 minutter. Hun forlater kroppen og opplever for første gang i livet å kunne se. I was up on the Harborview Medical Center ceiling, looking down at everything they were doing with my body. Just that picture's gonna make it. And the female doctor said, well, we don't even know if she's going to survive. And I thought, oh no, is that me they're talking about? And am I dead? And I was really disoriented and feeling quite confused. I recognized my wedding ring from my first marriage, and I had seen that they'd shaved off a good deal of my hair. Men hvordan er det plutselig å ha en sans en aldri har hatt før? It was frightening and eerie and foreign to perceive of things from that vantage point. It was not pretty at first. It was really scary to be able to see. But I saw with my whole being, not with eyes. It was like I could see all around me. And I could pick up on the thoughts of the doctors before they spoke. It was just strange. The whole thing was very weird. Vicky prøver å komme i kontakt med sykepleieren. I tried to let her know that I was okay, and I reached out my right hand, and my right hand went through her right arm. And that really freaked me out. Vicky opplever at hun farer inn i en tunnel av lys der hun møter avdøde slektninger og venner. Og hele tiden ser hun alt.
light was light. I don't know how else to describe it to you except that I saw different shades and brilliances of light in everything, in the flowers, in the people. It was really fantastic. The most wonderful thing about being able to see was just being able to see and not worrying about what I might collide with. Det finnes 30 dokumenterte beretninger som Vickys om blinde som opplever å se under nær-døden-opplevelsene. At blinde plutselig kan se i en tilstand der kroppen tilsynelatende død, vanskelig å forklare, mener Jeff Long. There is absolutely no medical explanation, even theoretically possible. If you're born totally blind from birth, vision is an abstraction. You cannot explain vision to somebody born totally blind from birth in terms of the remaining four senses. It's impossible. One thing I could say to any skeptic or somebody that would say that this was just the hallucinations of a dying brain or whatever, I have never been able to see. I have no way to relate to seeing. And this was something that I could never have hallucinated. Vicky, Signe og Sven forlot alle tre kroppen og kunne beskrive hva som foregikk rundt dem. Hvis disse opplevelsene virkelige, vi altså i stand til å eksistere uten kropp. Det åpner også for spørsmålet om vi kan leve videre når kroppen dør. Men vi har bare deres ord for at det sant. Det mulig å bevise? Noen av de store studiene kan vise om det mulig. Fordi alle pasientene i studiene var innlagt på sykehus, visste nøyaktig hva som foregikk rundt dem da de ble gjenopplivet. About a third of people who have near-death experiences will leave the body and watch the resuscitation process. Now, if they do that, we know exactly when the near-death experience is occurring. And we know what the brain state is like. Nå nærmer vi oss det mest springende punktet i forskningen. Når skjer opplevelsen? It could be as people are going into this state of flat EEG, or it could be as they're coming out of it. French erkjenner at den ikke kan hallucinere når det ikke aktivitet i hjernen. Men hvis de for eksempel kan beskrive sin egen gjenopplivning detaljert, så må noe av opplevelsen også skje mens hjernen ute av funksjon. There is a strong body of anecdotal evidence that supports the idea that people who've gone through a cardiac arrest are able to see and hear doctors working on them. Et eksempel på det Lisa Bingham. Hun fikk hele livet forandret av en nær-døden opplevelse. All of a sudden, I just was out of my body, and I was watching the machine, the heart machine, flatline from above. Etter en operasjon opplevde hun å forlate kroppen, og dette skjedde tilsynelatende etter at hjertet hadde stoppet. And then suddenly I was in a corner, just kind of waiting and watching as the nurses were panicking. Get her, surgeon, get him, flatlining, just making all kinds of noise. Etter flere minutters panikk blir Lisa ført tilbake til operasjonsstuen. I was following myself back into the surgery room and in watching them fiddle with the, you know, the different IVs and putting the paddles on and doing all that. I was above watching, and there was a light in the room that I remember. The lights that they have so they can perform the surgery. And I was above that light, watching myself. Lisa ikke i tvil om at opplevelsen var virkelig. I know that it wasn't a dream, it wasn't, you know, it happened. Det nå publisert flere slike historier der pasientene går ut av kroppen og kan beskrive detaljert hva som foregår etter at hjertet har stoppet og under gjenopplivningen. Det vil si, mens hjerneaktiviteten borte.
these theoretical perceptions are very, very scientific important because it proves that the near-death experience happens during the period of cardiac arrest and not in the first seconds of the last seconds. Men kan ikke disse beskrivelsene av gjenopplivninger være gjetninger ut fra bruddstykker de har overhørt før eller etter at de mistet bevisstheten? Some people have said that this is just a mind model made up from things going on around them and guesswork. So I wanted to take my research a step further. Dette Penny Sartori. Hun forsker på Morriston sykehus i Wales. Sartori ville undersøke hvor nøyaktig pasientene kan beskrive sine egne gjenopplivninger. Hun undersøkte i alt 8 pasienters ut-av-kroppen-beskrivelser og sjekket om journaler og sykepleiere kunne bekrefte det som skjedde. En av dem Michael. Hans historie en av de best dokumenterte nær-døden-opplevelsene, for Sartori var selv til stede da det skjedde, og har senere publisert hele hendelsesforløpet. Michael født med cerebral parese og har hele livet vært uten førlighet i den ene hånden. Han ligger på enerom på sykehuset, og vi har skrudd tiden tilbake til et tidspunkt hvor han nettopp har vært gjennom en alvorlig kreftoperasjon. Hi Michael, how are you doing? For å styrke musklene vil sykepleierne ha ham opp i en stol. Penny Sartori og kollegaen Fiona hjelper Michael ut av sengen. Men noe går helt galt. Michael blir plutselig veldig dårlig. He became looking really not comfortable and he began to get very sweaty and I thought he's heading in the direction of having a cardiac arrest. I need to get him back to bed. Michael mister bevisstheten. Plutselig opplever han at han forlater kroppen. I had a click in my neck. And actually I was floating up in the air. Michael har alltid hatt det vanskelig på grunn av sykdommen. Blant annet har han problemer med å snakke. Nå henger han plutselig svevende i luften, ute av kroppen og fri for alle smerter. Oh, this is my best. I had no pain. It was great. Michael kan nå se og høre alt som foregår i rommet tydelig. I can see my body. I can see the nurse then putting my body back on the bed. Oh, it's a pain. I saw Dr. Baxter and two other doctors. Michael. Penny i ettertid helt sikker på at Michael var i koma. Can you hear me? It's Penny. By the time we got him into bed, he was deeply unconscious. He was not responding to deep painful stimuli. He wasn't opening his eyes to command. He was doing nothing. And his Glasgow coma score was only 3 out of 15, which is the lowest you can get for a state of unconsciousness. So he was deeply unconscious at this time. We need to get the doctor, Linda. Til tross for at han bevisstløs, kan Michael se alt ovenfra. Han ser at det kommer en lege i grønn skjorte, og at han mangler legefrakk. Han ser også at fysioterapeuten Fiona gjemmer seg bak et forheng. Fiona was looking through the curtain. She was afraid. It was her. And sister Margaret put me in a chair. Penny prøver å stabilisere ham, og hun tørker munnen hans med en svamp som ligner en slikkepinne. I saw Penny then. I thought it was putting a lollipop in my mouth. One of these sticks to keep my mouth both wet, like a sponge. Michael får i sin ut-av-kroppen-tilstand vite at hans tid ennå ikke kommet, og han vender tilbake til kroppen igjen. På grunn av intubasjonsslangen kan han ikke snakke, men han desperat etter å fortelle hva han har opplevd. So the physio got a letter board. Maybe you can spell. And he spelled, I died and I watched it all from above. I was dead. Michael i stand til å fortelle Penny i detalj alt han så.
He was very accurate in his descriptions, and I know this because I was actually there at the time it occurred. When he recovered, he described everything that I had done, everything that the consultant had done, and he also described the physiotherapist looking very nervous and poking her head around the curtains. His eyes were closed throughout, he was deeply unconscious, yet he reported what I did, he reported the doctor and the physio, and he was very accurate with what he said. Den nøyaktige gjengivelsen av det som skjedde i rommet i dyp bevisstløs tilstand var ikke det eneste merkelige ved Michaels nær døden opplevelse, og det kommer vi tilbake til litt senere. I både Michaels tilfelle og de andre 7 pasientene med nær døden opplevelser fant Penny at de beskrev gjenopplivningene helt riktig. Hvis det bare var gjetning, burde den gruppen som ikke hadde hatt nær døden opplevelser også kunne gjette seg til hvordan deres gjenopplivning foregikk. Thanks very much for agreeing to chat with me. Penny intervjuet derfor flere pasienter fra denne gruppen. Can you remember the names of the nurses and doctors? They made very inaccurate guesses. And a lot of them were under the misconception that they'd had DC shocks with the paddles. And in fact, those patients weren't shocked at all. All they had was the CPR, which is the chest compressions, and that was all that was required to resuscitate them. Whereas the people who had the out-of-body experience were quite accurate in what they reported. So there was a bit of a difference there, quite a stark difference actually. Penny mener det ikke kan dreie seg om gjetning når pasientene nøyaktig kan beskrive hvordan de ble gjenopplivet. There's no explanation for it, other than that we have to change our views on consciousness. På bakgrunn av den nye forskningen medgir professor Chris French at den ikke kan gjette seg til gjenopplivningen. Forklaringen kan være at noe av hjernen fungerer selv når hjertet har stoppet. The fact that people can report what's happening around them, and clearly they very often can, is compatible with the idea that they are not fully unconscious, or that in fact there are ways that we can take in information subcortically. They still have information coming in. Men neuropsykiater Peter Fennick avviser at den kan sanse noe som helst når hjernen ikke fungerer under en hjertestans. In order for conscious experience to arise, you require huge numbers of cells to be integrated together. And an idea that you can have little bits of consciousness in that catastrophic destruction of the basic physiology which supports consciousness has to be wrong. There have now been 5 studies in total that have all confirmed, independently confirmed the same finding, that people do indeed seem to have cognitive processes from a time when they have actually died. De mange nøyaktige fortellingene fra gjenopplivede pasienter har ført til økt interesse for nær døden-forskning. Samparnia i New York er derfor sammen med 25 sykehus i USA og Europa i gang med å undersøke ut av kroppen opplevelser. Those who claim to be in this so-called out-of-body state, the majority of them seem to focus on themselves. And so what we have done is strategically placed these images above the head of the bed, assuming that if these claims are correct, that the person should hopefully pay attention to that as well. Prosjektet skal vare i 5 år og undersøke nær døden opplevelser hos 1500 gjenopplivede pasienter. Jo bedre ut av kroppen opplevelsene kan dokumenteres, desto bedre er beviset for at nær døden opplevelser er virkelige, mener Parnia. This will challenge the age-old concept that many scientists have held. And it will suggest that actually the human mind and consciousness, which is a reality, is something material. It's not immaterial, it's not magic, it exists. But it isn't a product necessarily of brain cell activity as we understand. Et annet underlig fenomen er at det skjer uforklarlige fysiske helbredelser i forbindelse med nær døden opplevelsen hos noen av pasientene. Vi skal tilbake til Morrison sykehuset i Wales, der Michael hadde en nær døden opplevelse. En av de som var til stede i rommet var Karen. Hun er Michaels fysioterapeut, så hun kjenner Michael og hans spastiske hånd veldig godt. It was totally a spastic hand, is what we'd call it.
Hun har behandlet flere pasienter med cerebral parese, og Michaels hånd var typisk for lidelsen. It was very tight. He had got splints for it, but it wasn't actually help. The splints really weren't doing a massive amount of work for him because it was a long-term thing. It was something that wasn't going to stretch out even with physio or whatever. So whereas we'd be doing passive movements for the rest of his limbs, we weren't able to fully stretch out his hand. Men når Michael kommer til bevissthet igjen, oppdager han til sin store overraskelse at han kan rette ut fingrene. Ma anche bambole.